Det er liksom bra. Nei, det var veldig greit. Jenten lekte med jenten, og gutten lekte med gutten. Hvorfor tror du det var sånn? At jentene lekte med jentene, og gutten lekte med guttene? Det var bare sånn. Vi rekte og hysta ball og... Hva gjorde guttene? Sparka fotball. Ville dere sparka fotball? Nei, det var guttene som gjorde det. Ingen jente sparka fotball da. Hvorfor det? Det var gutteleger det. Mm. Hvordan er det sånn når du kommer til gutter, og hvordan er det, føler dere noen vei at dere ikke får noe til å gjøre ting fordi dere er jenter? Ja, det er liksom sånn at guttene er liksom derfor liksom spiller fotball, men jentene får ikke lov til å være med hvis de vil. Hva er det de sier da? De sier sånn, kom dere vekk, dere er ikke lov til å være med, og så er de, pell dere vekk, og sier litt sånn stygge ting for ja. Å få dere vekk. Fordi dere er jenter? Ja. Og de sier at vi er ikke gode hvis vi er jenter til å spille fotball. Nei, det var bare sånn. Guttene hadde gutteleger, og jentene hadde jenteleger. Men senere, da gikk dere på... Husmorskolen. Hvordan var det? Det var veldig greit. Vi skulle jo bli husmødre. Når vi gikk på skolen, så hadde jentene håndarbeid, og guttene hadde sløyd. For da skulle damene være hjemme og stelle mann og barn, og koke mat. Og mannen skulle ut og jobbe. Men sånn selvbild og sånn. Føler du deg bra? Ja. Ja? Egentlig. Det er bra. Hva var det du sa nå? Jeg sa at jeg så stygg ut på bildet hvis jeg ser meg selv. Hvorfor føler du det? Fordi jeg bare føler det. Men det er bare på bilder? Ja. For jeg føler liksom at jeg får feil klær. Men når jeg ser meg i speilet, så føler jeg det fint. Men liksom, hvis jeg ser på bildet, så ser det bare sykt ut. Ja. Og så er det smilet mitt, for jeg smiler sånn på bildet. Du har veldig fint smil. Men altså, smiler jeg. Nå smilte jeg på det siste skolebildet, så smilte jeg sånn. Og jeg ser bare sykt ut. Nei, det tror jeg ikke på. Du er veldig fin, Mathia. Du skulle sett bildet. Nei, du var sikkert veldig fin. Ja. Føler dere dere bra, som dere selv? Ja. Det er det beste. Kunne godt være litt tynnere, men... Så vær glad for det, sånn som jeg er. Ja.